som sagt, alltid det jeg mener mest om oss selv. Vi skal fortsette på den trenden vi var med mot Stavart. Vi er offensivt, vi skal ut av angrip, vi skal styre kampen, og så skal vi jo vite om hva vi kan forvente av Lillestrøm. Så vi har noen bilder, noen få. Dette er mest sannsynlig lag. Vi bruker tid på forhånd med å analysere motstanderen, og så bruker vi det vi finner i forhold til hvordan vi skal angripe og hvor de avgir rom og sånne ting. Det er det vi går gjennom på det spillemøtet og i forhold til den treningen vi skal ha etterpå. Vi forventet et Lillestrøm som etter hvert ville bli veldig lav, små avstander, og da handler det om tempo på banen, få berøringer, masse gode bevegelser og ikke minst få mye folk i boksen og få trafikk i boksen, så vi fikk noen som var ledige der. Og så ikke minst vær tålmodig så vi har god balanse, for de er et veldig bra kontringslag. Så hadde vi kontroll på det, så skulle vi over 90 minutter slå dem. Det er Lillestrøm. Det er sånn som vi kjenner dem. Det er ikke mer fokus. Det er opp til oss hvordan vi angriper, hvordan vi fremstår, hvordan vi er enkelt, tar tak i sin rolle og holder til. Vi starter med samme laget som startet på Nadal. Litt sånn når det er det tøffe programmet vi har, så blir det litt sånn delvis restitusjon og sånn, bare holde beina i gang økt. Men vi prøver å få en litt struktur i det, som bare å gå opp løypa litt i forhold til hvordan vi ønsker å se ut mest i vår egen formasjon, ikke i hensyn til motstander, men hvordan vi ønsker å spille 4-3-3 fotball. For oss, gjenvinning, vi på topp, det blir alfa og omega, at vi tvinger dem til å bruke en 2-3 sekunder, så vi kan forstå prikken rundt oss, bak oss. Det handler om tålmodighet, og det handler om balanse. De tre tingene, hvis vi er bra på det der, så slår vi dem. Fyll opp i boksen, som vi gjorde sist. Ha de samme utgangsposisjonene, kantene, og være like tålmodig bredt, indre løpere, holde oss smalere, flytt den ballen, bruk få berøringer, flytt på dem, slit dem ut, bearbeid, vend spill, Jakob, når du har mulighet til det, kom, og så få skudd på mål, få trøkk i den boksen. Det handler om å ha energi, og slakke oss løs, og spille fotball. Vi tok et langt steg sist, og vi tar et nytt et i dag. 100% fra hver og en, og det handler om å kjøre til det ikke er noe mer igjen. Så bytter vi, så har vi friske folk. Vi trenger all energien i 95 minutter i dag. Yes! Yes. Kom an, Bård! Det er jo et svare strev for å få tida til å gå, så det er ikke så stor garderobe. Men jeg sitter her og ser på telefonen, og vi går rundt i garderoben, og så er det noen TV-intervju både på VIP-en, og så
Så det handler om å få tida til å gå til kampstart. Det, for da, da, er vi, da alle går vi bare og venter på å komme igjen. Og jeg er ferdig å snakke litt og prate litt. Jeg vet ikke om alle hører etter. Eller, da er vi liksom i en sånn kampmodus. Og da er vi, da har alle sine ja, ting de skal gjøre og rutiner og sånne ting. Så det, for meg så handler det egentlig bare om å være i garderoben og være mest mulig sammen med de andre. Så, så gjør oss klar til, til kampen. Nei, jeg kaller ikke noe i 95 minutter, boys. Men vi står godt offensivt. Vi er i gode posisjoner, har bredde, og vi står etter. Vi er flinke å gjenvinne. Det siste kvarteret så er vi veldig gode til å gjenvinne. Og det handler om at gjør den jobben hele veien. For det, altså, de ligger og venter på at vi gjør en feil, eller at de får gjort noe på en dødball. Så vær nøye, altså. Nei, det var egentlig å ha, ja, litt mer bredde i spillet og forvente spillet vårt enda hurtigere. Så handler det egentlig om å fortsette å gjøre det vi holder på med i 45 minutter til. Vi starter, så kommer vi der. Da stupstreng dem over, og så kan vi sette den da med litt fart, og så i verste fall så renner den ut her. Men se etter den, for det da får vi strukke dem litt også, så det blir plass i midten her. Men ellers når vi gjør det på en og to touch, så er det plass der. Når vi kommer til kronsen, når du kommer inn her, så er det ledig. Og så svinger den på innsida her, så nikker den. Og kobler opp med kant hele veien, og så har vi folk som går inn der. Og fortsetter å gå på skudd, fortsetter å få avsluttet angrepene, og fortsetter å holde opp den intensiteten vi spiller over. 45. Nå kjører vi over dem, ikke sant? Hvis vi maler dem sunn, så setter vi nummer 2. Med presisjon, men det her er strålende gjennomført. Bra jobb, boys. Ja, han var i hvert fall besitt gullør.
Tja, la, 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 la. Takk.